Har du tenkt på hvor viktig det å jakte på gullet i menneskene rundt deg? Enten du leder eller medmenneske, så kan jo det gi en avkastning som ikke bare godt for den det gjelder, men som kan gå ned både deg og bedriften. Jeg har forsøkt etter beste evne å jakte på gullet i mine medarbeidere. Og en episode gjorde spesielt inntrykk. Det var en medarbeider som var ekstremt innadvendt. Det var faktisk sånn at det var vanskelig å bli kjent med vedkommende, og på medarbeidersamtalene så var det jeg som snakket mest, og det jo helst ikke sånn det bør være når jeg lederen. Etter å ha blitt rådet til å ta en bli kjent-samtale, så satte vi oss ned. Og jeg stilte det helt avgjørende spørsmålet: hva gjør du egentlig på fritiden? Det tok noen sekunder, kanskje opp mot et halvt minutt, før vedkommende begynte å snakke. Men det som var interessant var å se hvordan kroppsspråket endret seg. Fra å se ned i bordflaten til å være litt foroverbøyd, så endret vedkommende uttrykk. Kroppen reiste seg, øynene begynte å skinne, og jeg kunne høre om hvordan vedkommende musiker på fritiden. Hvordan vedkommende komponerer, synger, spiller i band og lever i musikken. Det var et fantastisk møte, og jeg som vedkommendes leder kunne jo faktisk bruke dette i møtene. Når vi fikk frister fra politidirektoratet i saker som kanskje skulle opp i spørretimen i Stortinget, eller andre vanskelige problemstillinger, så kunne jeg si: du, jeg vet jo at du kreativ. Jeg vet du kjempekreativ. Spa opp alt du kan komme på, og så skal vi se om vi kan bruke det. Jeg anbefaler alle å grave etter gull. Det verdt det.